Det går gjetord om hvor flott Ferie med mening er. Opplegget, hjelperne, lederne. Alle barn her har gledet seg i lang, lang, lang tid til å delta på Ferie med mening. Vi har en sønn på 5 år som ble kreftsyk i 2016. Det er jo den utfordringen har at Emil ikke kan gå. Han går på krykke og han har en rullestol som han bruker. Og her så er alle, de legger så godt til rette da. Alle har lyst til å hjelpe han til at han skal delta på alt. Det er de øyeblikkene der opplevelsen er så gøy at han nesten glemmer at han har vondt. Han har veldig masse utfordringer i heimen. Han er frustrert. Det er vanskelig for han å gå i barnehage. Han er annerledes. Og da ser han forvandle seg til en helt vanlig gutt, fullt av livsglede. I et sånt fellesskap som dette her, det er veldig sterkt, og det er veldig fint. Det er helt fantastisk, og når du har en organisasjon som Barnekreftforeningen, som legger til rette for at vi skal ha det best mulig, så... Nei, det er fint å være her.